Ja, jeg fikk et par spørsmål om denne her selvtest 48, den som handlet om risikoens overgang. Så jeg tenkte jeg skulle snakke igjennom et par av disse oppgavene. Den første oppgaven handler jo om da en Ragna som bestiller inn noe indrefilet hos slakteren. Hun henter ikke indrefileten, og så før et stykke etterpå, og da er indrefileten stjålet. Hvem har da risikoen? Hovedregelen finner vi da altså i forbrukerkjøpsloven paragraf 14-1. Og den sier at risikoen går over på forbrukeren når tingene er levert. Og da i paragraf 7 står det at tingene er levert når den er overtatt av forbrukeren. Og da må vi sjekke, har Ragna overtatt tingen? Hun har jo ikke henta indrefileten, altså hun har ikke overtatt tingen. Det betyr igjen at indrefileten ikke er levert. Og da etter hovedregelen så har slakta lam fremdeles risikoen. Men vi har et unntak videre i paragraf 14-1. Og den stiller opp tre vilkår. Forbrukeren unnlater å hente tingen, altså Ragna har jo ikke henta indrefileten. Tingen skal være stilt til hennes rådighet. Indrefileten er pakka og klar for levering klokka 12. Og så det siste vilkåret, tap eller skade som skyldes egenskaper ved tingen sjøl. Her er det jo da indrefileten stjålet og ikke blitt dårlige. Så tap eller skaden skyldes ikke egenskaper ved tingen sjøl. Vi kan altså ikke bruke unntaket. Og slakta lam har fremdeles risikoen for varen. Oppgave B. Da er det Frida som har kjøpt seilbrett. Hun er ute og seiler på seilbrettet og oppdager at det er en feil med det. Og på vei inn igjen så blir hun påkjørt av en båt. Hvem har da risikoen for dette? Og igjen, hovedregelen er at risikoen går over på forbrukeren når tingen er levert. Og tingen er levert når den er overtatt av forbrukeren. Frida har jo fått seilbrettet. Seilbrettet er levert, altså det er Frida som har risikoen etter hovedregelen. Men så har vi lært om at det finnes en forlenget risiko for selgeren ved forbrukerkjøp etter paragraf 51 første ledd. Hovedregelen der sier at en ikke kan kreve omlevering eller heving dersom varen ikke kan leveres tilbake i samme stand eller mengde. Og her er jo brettet blitt ødelagt pga. påkjørselen. Frida kan jo ikke levere det tilbake i samme stand. Men videre der står det. Men forbruker taper likevel ikke retten til heving eller omlevering. Dersom årsaken til at det er umulig å tilbakelevere tingene i vesentlig sammenstammende mengde, er et annet forhold som ikke beror på forbrukeren. Her ble jo da Frida påkjørt, og det er ikke hennes feil at seilbrettet blir ødelagt. Det betyr at sportsforretningen likevel har risikoen her. Kan du se? Her er det da Fredrik bestiller bøker. Bøkene blir levert på postkontoret, og så pga. hærverk så blir de ødelagt her. Hvem har da risikoen? Hovedregelen er at risikoen går over forbrukeren når tingene er levert, og tingene er levert når den er overtatt av forbrukeren. Fredrik har jo ikke henta bøkene, han har ikke overtatt tingen. Bøkene er ikke levert, og etter hovedregelen har altså bokhandelen fremdeles risikoen. Men så finnes det da et unntak i paragraf 14 andre ledd. Den setter opp følgende vilkår. Forbrukeren skal hente tingene på et annet sted. Altså et annet sted enn i butikken da, og Fredrik skal jo hente bøkene på postkontoret. Leveringstid er inne. Her har jeg satt opp et spørsmålstegn, for det er jo litt avhengig av hva som står i avtalen, og det har vi ikke fått beskjed om. Men hvis en forutsetter at leveringstida er inne nå,
Og tredje vilkåret, det er at han er kjent med tingenes tiltalens rådighet. Fredrik har jo fått beskjed om at bøkene kan hentes på postkontoret. Og da er det siste vilkåret som vi finner i paragraf 14.3, at risikoen går bare over dersom det er ved merking eller på en annen måte gjort klart at tingene er tiltenkt for brukeren. Og bøkene er jo her og adressert til Fredrik, så det er jo helt klart merket. Det vil si at når da Fredrik ikke henter bøkene på postkontoret, så er det han som har risikoen for bøkene. Oppgave D. Her er det Kurt som bestiller noen blomsteroppsatser hos blomsterhuset. Og så blir han utsatt for en ulykke og får ikke hente av blomsterne. Når han da gir beskjed noen dager etterpå, så er blomsterne visne. Hvem har da risikoen? Igjen, hovedregelen er at risikoen går opp på forbrukeren når ting er levert. Og tingene er levert når det er overtatt av forbrukeren. Kurt har ikke hentet blomstene. Han har altså ikke overtatt tingen. Blomstene er altså ikke levert, og etter hovedregelen så er har blomsterhuset fremdeles risiko. Et unntak finner vi videre i paragraf 14, første ledd. Hvis forbrukeren unnlatt å hente tingen, altså Kurt har ikke hentet blomstene, de skal stille til hans rådighet. Blomstene er jo klart å hentes. Tap eller skade som skyldes egenskaper ved tingen selv. Og det at blomstene visne er skyld jo egenskaper ved blomstene. De lever ikke evigt. Vi kan da altså bruke unntaket her, og Kurt har risikoen for varen. Oppgave E. Her er det Egon som kjøper syltetøy, og så inne i butikken så er det noen som dukker bort i han, og han mister syltetøyglassene, og syltetøyglassene knuses. Hvem har da risikoen? Igjen, hovedregelen er at risikoen går over på forbrukeren når tingene er levert. Tingene er levert når den er overtatt av forbrukeren. Ja, Egon har ikke overtatt varen enda. De er først levert når han har betalt og forlater kassen. Og når han da ikke har overtatt varene, så er det butikken som har risikoen for varen. Så det er F. Her er det Valdemar som kjøper trillebårer hos naboen. Han skal hente trillebårer i garasje hos naboen, men reiser vekk, og så blir trillebårer stjålet da, før han kommer og henter den. Viktig til at dette er et privatkjøp, sier ingen av de driver næringsvirksomhet, hverken Valdemar eller naboen. Og vi bruker derfor kjøpslovens regler for å løse dette problemet, ikke forbruke kjøpsloven. Og hovedregelen i kjøpsloven er at risikoen går over på, ja, nå står det forbrukeren her, men det er kjøperen når tingen er levert. Og tingen er levert når den er overtatt av kjøperen, står det i paragraf 6 andre ledd. Igjen, Valdemar har ikke hentet trillebåret, han har ikke overtatt tingen, trillebåret ikke er levert, og etter hovedregelen har naboen fremdeles risikoen. Men så er det et unntak i paragraf 13 andre ledd. Altså blir tingen ikke hentet eller mottatt rett tid, altså Valdemar har ikke hentet trillebåret til avtalt tid, og beror det på kjøperen eller forhold på hans side. Altså her, det er Valdemars skyld at trillebåret ikke blir hentet. Går risikoen over med han når han er stilt til hans rådighet? Altså risikoen går over på Valdemar når trillebåret var klar for henting. Og det vil si at nå, etter dette unntaket, så er det Valdemar som har risiko for varen. Siste oppgave. Her er det da Eva som har kjøpt en hagegynge. Den er på en annen kant av landet enn der hun bor. Hun får da onkelen hennes til å levere den her. Og på vei
Fra butikken og TV så blir hagegynga ødelagt. Og igjen, hovedregelen er at risikoen går over på forbrukeren når tingen er levert. Og tingen er levert når den er overtatt av forbrukeren. Eva har jo ikke fått hagegynga, hun har ikke overtatt tingen. Hagegynga er ikke levert, og etter hovedregelen har butikken som solgte hagegynga fremdeles risikoen. Men et unntak finner vi i paragraf 14, 4 ledd, andre setning. Og den stiller opp følgende vilkår, altså varen overnattes til fraktfører. Altså Per's transport har fått hagegynga, så den varen er overlatt til fraktfører. Og det er forbrukeren som har gitt fraktføreren transportoverdraget, og det er ikke selgeren. Her er det jo Eva som har bedt onkelen om å transportere hagegynga. Da har Eva risiko for varen.